inne så har jeg jo omtrent hele livet mitt. Her den aller første kassetten den ga ut. Herregud, vi snakker på 80-tallet. Formen min for 20-30 år siden føler jeg var liksom mye bedre kondis. Jeg var mye sterkere, jeg var mye mer utholdende. Men jeg blir jo bare eldre og eldre, så årene de kommer jo krypende på. Her, skjønner dere. Her det vanvittig mange kostymer som jeg gjerne vil inn i. Hvis det er én ting som jeg har endelig lyst til å komme inn i igjen, så er det denne jakken. Og den er fra 1997. Spellemannprisen. Til neste år, da jeg er 60 år, og da skal jeg ut med et stort jubileumsshow. Men den er også blitt altfor liten. Og da har jeg en sånn drøm at i det showet så skal jeg gå gjennom de forskjellige kostymene. Og da må jeg jo passe dem, da. Nei, det er koselig. Heldig man har vært som har fått holdt på med det her. Og at det fortsatt er folk som liker å høre på meg. Det er gullet mitt. Jeg har ikke tenkt å pensjonere meg i vanlig pensjonsalder. Nei, jeg vil holde det gående helt til jeg ser for deg Jenny Jensen kommer inn med rullatoren på scenen, men likevel slipper rullatoren og spretter rundt. Det er det livet jeg vil ha. Åh, jeg skal omfavne det. Hadde du salt i, Jeppe? Ingen salt i deg? What are we having on? Oyster mushrooms? Yes. Perfect. Jeg må være ærlig og si da, at jeg har jo slanket meg i 20 år, over 20 år. Og dette er resultatet på den slankingen. Dette her er godt, ass. Bare spise det her med en deilig loaf. Masse smør. Masse mayonnaise. Jeg heter Jonathan Romano. Jeg er 46 år gammel. For jeg liker å spise hele tiden. Jeg elsker mat, men mat er livet mitt da. Det er det jeg driver med. Åh, det var godt. Det var, jeg fikk akkurat svelget nå, og bare gleder jeg meg til å si noe til deg, for dette var veldig, veldig godt, Thomas. Det at du har fått det så mørkt på så kort tid, og fått så integrert disse deilige smakene, det var bare helt herlig. For meg så er mat, det må være godt hver eneste gang. Put it in 10 minutes, 12 minutes? Yeah. Perfect, just dry them? Yeah, yeah, perfect. Det kokkelivet er veldig unikt. Oh my god. Vi er rockestjerner. Vi jobber som bare det på dagen, og så vi lever på natta. Det å lage mat, liksom, du har det liksom inni deg. Ligger de her og koser seg i dette spa-badet med masse mineraler og jod og sånt? Jeg har aldri trodd på sånn kosthold-greier. Men jeg tror liksom det jeg kommer til å få ut av å være med på 16 uker, er den der helsegevinsten jeg får. Tine, halvting, tine, natta! Når man var toppidrettsutøver, så var det jo mye enklere å trene i forhold til at da hadde man jo klare mål og visste at, hva som skal til for å nå de målene, og da måtte det gjøres. Når man er ferdig, så er man jo litt mer avslappet. Det er liksom en lett liten joggetur, og så føler man at man har vært flink. Doble, samla benet, sånn. Tre burpees, pressene. Generelt så er jeg jo ganske aktiv. Jeg har en aktiv jobb. Jeg er jo håndballtrener på toppidrettsgymnas. Kom igjen! Så det blir mye ståing og gåing i en hall. Det blir det. Så noen ganger skulle jeg ønske at man hadde litt bedre tid, så man kunne ha trent litt mer selv også. Lankere, Sofieda, må du holde breit! Man merker jo med årene og alderen, og spesielt når jeg kommer i overgangsalderen, at kiloen legger seg på feil plass. Liksom alt legger seg rundt maven. Det er litt kjedelig. Du holder høy fart, så jeg kan ikke gjøre annet enn å applaudere og si at det er i orden. Kjør på videre! Det er jo mye enklere når man hadde en målsetning, da. Så jeg tenker at nå blir det lettere å gjøre ting når man har et mål med de 16 ukene. Steffen Iversen, de står også der og kunne avsluttet, men det blir Steffen Iversen! Etter karrieren da, så var jeg planlagt å ha et friår. Lei av å trene, trening hver dag, kamper og all den biten der. Så da var det liksom sånn, nå skal jeg ha ett friår.
Og det ene året da, det ble jo til 10. Da er vi jo egentlig klar til å kose oss litt sånn skikkelig i dag. Og det er jo det helgen heter, å kose. Ja, når jeg vakte i da, så var jeg jo veldig vant med at ting måtte holdes hele tiden for at du skal prestere ut på banen som var viktigst. Og jeg merker jo at det etter den er lagt opp, så er det ikke så mye den skal gjennom, for det er ikke så mye den skal preste lenger. Hva må ha satt inn her? Jeg har jo veldig lyst å bli fit igjen. Det er jo litt med kroppen, og spesielt min rygg da, som er en stopper for veldig mye. Og har jo gjennom det programmet her, så jeg har lyst til at den skal bli sterkere, sånn at jeg kan utføre flere ting hjemme, gå på lengre turer opp i fjellet og sånne ting. Altså, jeg bare gleder meg til hele opplegget her. Ja. Lage en ordentlig norsk drink her. Jeg er en skikkelig livsnyttig. Elsker raske biler, båtlivet, vannskuter. En god festmiddag, softis. Alt som er usunt, det er noe jeg digger veldig. Og sommeren er nok høydepunkt i løpet av året. To av dem, fire av dem, seks av dem. Alt det der, det blir det slutt på nå. Vi satt opp noen lettvegger, enkelt sette inn en dør, så har vi et rom inne i rommet. Og nå, siste delen her nå, er å få opp lampe, for må jeg ha litt lys inn i her. Ja, ja, ja. Jeg jobber med håndverk og flipping av boliger, opppussing av boliger. Til daglig så går jo dagene i ett. Starter på morgenen og avslutter sent på kvelden. Tunge løft, opp og ned i trapper, og med den farta så klarer du ikke å spise riktig. Det blir liksom kjappe valg hele veien, mat i bilen. Og det tror jeg er hovedproblemet her. Is, panini og en liten Red Bull. Jeg måtte bare innom og handle litt, altså. Det er alt for lenge neste gang. Største motivasjonen for å bli med er jo helsa. Jeg merker at det tærer på jobb, fysisk arbeid, knær, rygg og være så tung. Og så er det jo fint å ha noen mål, så neste mot sommeren så skal jeg ta fallskjermlappen, og der er det en vektgrense som jeg er nødt til å nå. Og vi skal også gifte oss midt på sommeren neste år, og da er det jo fint å se litt slankere ut. Se her. Her har jeg da gamle dresser. Denne her, selve golfdressen min. Det er fjærkånd, vet du. Og så skal jeg kneppe igjen, da. Jeg vet ikke, men det mangler jo noe her, da. Og det er det vi kaller human flesh. Jeg har jo et høyt aktivitetsnivå i kroppen. Men jeg har også alltid i hele livet vært glad i mat. Hva sier du? Litt bekymret for at du sa ja til alle kakene som skal komme etterpå. Ja, fordi vi har fått tilbudt kaker, og da kan vi kose oss. Jeg har aldri hatt noe sperre på hvor mye jeg spiser. Jeg er glad i absolutt alt. Denne ser veldig god ut. Burrito, ja. Kyllingburrito. Det jeg gruer meg til er å begynne å regulere det her. At jeg skal begynne å slanke meg, liksom. Det kommer til å bli heavy. Men min motivasjon utover det å få generelt god helse er to ting. Det er det at jeg skal til Mars. Alex Rosén reiser til Mars. For å komme til Mars så er det veldig viktig at jeg ikke forbruker så mye som jeg gjør nå. Så jeg må rett og slett gå ned i vekt for å forbruke mindre oksygen. Det andre er at jeg har gitt ut en bok om børsen. Da får du noe som heter renters renteeffekten, og da vil du helst bli 90 år. Så med denne treningen her skal jeg bli gammel. Har du lyst til å se mer? Trykk her for å se hele episoder på Discovery+. Og ikke glem å abonnere på vår YouTube-kanal for flere klipp som dette. Det kan du gjøre ved å trykke her. Ha det bra!